allerede fra starten. Allerede når han endrer parketten, så han en vinner. Det ser dommeren så på. Ser du den finne dommeren? Han ser veldig kul ut. Jeg vet at vi vinner, fordi jeg har med en gullsko. Og når jeg har på meg gullskoa, så vinner Whisky alltid. I've had my share.